Det er meg, Jenny. Du begynner å kjøre før jeg har fått på med beltet. Jeg er med Theodor. Vi sitter i bilen. Vi kjørte nettopp på lagunen fordi jeg sover sånn i natt. Og så skal han kjøre meg hjem nå. Men først så vil jeg dra på lagunen for å se om jeg fant en genser. Fordi jeg hadde lyst på en rip-and-dip genser. Og det fant jeg. Jeg kan vise. Og så skal jeg fortsette å filme på kameraet mitt når jeg kommer hjem. Jeg hadde bare lyst til å vlogge. Så da gjør jeg det, siden jeg vil det. Theodor gikk inn på bensinstasjonen for å kjøpe drikke til oss. Fordi vi tørst. Men jeg skal vise hva genser jeg kjøpte. Jeg dro på Urban. Oi, den posen var våt. Jeg kjøpte en gul genser. Oi, der kommer en person. Ok, jeg kjøpte en gul genser. Fra merket Rip and Dip. Den er ganske kul, men den er kulest bak. Bak så har den dette bildet her. Ninja Turtles, bare med Rip and Dip dyrene. Og så står det Rip and Dip på armen. Kult. Det var det jeg kjøpte. Jeg skal jo hjem nå, fordi Theodor skal kjøre meg hjem. Og så skal jeg spise middag og sånt hjemme. Klokken er 13.43. Og så skal jeg dra den til en venn av meg senere i kveld. Det er planen min for denne lørdagen her. Fin dag. Theodor kom tilbake igjen fra bensinstasjonen. Han gikk bare inn, og så kjøpte han pølse til seg selv. Jeg ville ikke ha pølse. Og Red Bull til meg, brus til seg selv. Og noe litt spennende. Denne. Battery juiced. Exotic og battery juice. Citrus. De nye. Vi skal smake det i kveld da. Jeg kan filme det i kveld. Nå skal jeg drikke Red Bull. Jeg tror jeg har funnet ut at jeg liker brus, men brus... Jeg er litt lei av brus. Jeg liker bedre energidrikk. Så nå skal jeg drikke Red Bull. Se hva jeg fikk. Theodor var mett. Nå er jeg hjemme, og jeg har kameraet mitt igjen. Klokken er 15.01. Jeg har tatt på meg den nye genseren min. Jeg skal vise hvordan den ser ut. Jeg kjøpte den i L, som er for stor for meg, men det funker. Og de hadde bare denne størrelsen igjen. Jeg synes i alle fall denne genseren er veldig kul. Spesielt bakpå. Det går sikkert ikke å se det nå. Men nå skal jeg ta og rydde rommet mitt. Ikke for noen spesiell grunn. Det er jo ganske ryddig. Men jeg tenkte jeg kunne filme at jeg ryddet det på TikTok og legge det ut på TikTok. Så jeg tenkte egentlig bare å vise fort her hvordan det ser ut nå, og så etterpå vise hvordan det blir når jeg er ferdig. Det er ekstremt rotete. Jeg skjønner ikke. Men sånn som dette her ser det i alle fall ut nå. Og nå er rommet mitt ryddig. I alle fall noenlunde ryddig. Jeg føler det aldri blir ryddig, fordi jeg har så masse ting. Dette bordet må jeg ha her, for jeg holder på med diamond painting, hvor jeg plasserer diamanter, og så skal det bli et bilde. Jeg har i alle fall fått rydda det. Og nå er klokken 17.34, så jeg har brukt litt tid. Veldig mye tid. Og jeg har ondt i hodet. Men jeg skal snart spise middag, så det hjelper sikkert litt. Jeg hentet et glass med isbiter. Og jeg har en iskaffe, men den er ikke kald. For jeg har ikke hatt den i kjøleskapet. Jeg håper det går bra. Men den blir noe kald når jeg tar den oppi koppen med isbiter. Jeg er faktisk et geni. Og nå får jeg kald iskaffe. Kanskje dette kurerer hodepinen min. Mest sannsynlig så gjør det det. Jeg har spist middag og alt det der, og nå skal jeg ta og gjøre meg klar til å dra. Så jeg må bytte klær, siden jeg har gått med disse klærne her siden i går. Nå er jeg klar til å dra. Jeg sa til Theodor at jeg skulle dra 7:50. Nå er klokken 8. Så jeg må dra nå. Fordi jeg har dårlig tid. Men dette er hva jeg går med. Jeg tok bare på meg den nye genseren min. Og noen bukser. Wow! Kanskje jeg skal gå med disse gule skoene som matcher genseren. Men jeg må dra nå. Jeg har dårlig tid. Det snør ute, og ruten min er full i... Det hørtes ikke ut som at det var en god idé. Ruten min er full i is. Men nå skal jeg kjøre og hente Theodor, og så skal vi kjøre til Sigrid. Jeg har hentet Theodor, og vi er utenfor huset til Sigrid. Jeg parkerte rett utenfor inngangsdøren. Nå har vi spist pizza, og vi skal lage popcorn. Jeg er forresten med Sigrid, Theodor og Anna. Nå skal vi lage popcorn. Nå skal vi smake energidrikken. Hvorfor er jeg så lav i forhold til? Du skal bøye når jeg står opp. Vi skal smake energidrikkene vi kjøpte. Jeg har det ikke bra. Popcorn er popper. Åpne den. Wow. Vi skal begynne å smake den som er rosa. Er dere klar da, barn? Den er rosa. Den heter citrus. Så vi begynner med denne her. De andre skal også få smake. Jeg er klar. Ja, han er perfekt. Kan vi smake nå? Å, de var litt svin. Jeg vil smake nå. Jeg er klar til å smake. Når det er 2-3 sekunder. Jeg vil bare smake den energidrikken. Men det var ikke så ille da. Det smakte som Fanta. Her ser du. Den var god. Oi. Nå skal vi smake den neste. Det minner meg om den monsteren som er blå. Energidrikken var god. Popcornet ble litt svidd. Men jeg likte best den rosa energidrikken. Nå skal vi i alle fall spise popcorn. Nå er klokken 01.06 på natten. Det er søndag. Jeg har offisielt drukket litt for mye energidrikk. Nå skal vi dra, men det snø på bilene våre, så vi må få det vekk først. Jeg har en vått i bilen min, og det er skrapevåten min. Den er til høyre hånd, for jeg skraper med høyre hånd. Det snør! Det snør!
Jeg har masse snø på skoene mine nå. Men nå skal vi kjøre fra Sigrid sitt hus. Vinke, vinke, vinke. Nå er klokken 1:30 på natten, og vi kjører fra huset til Sigrid nå. Tør du å kjøre bilen min? Fordi jeg er overtrøtt. Nei, du er redd for å kjøre, for du tror det er glatt. Nå er vi fremme hos Theodor. Jeg skal sove hos Theodor. Det er glatt. Jeg vil ikke kjøre hjem. Jeg bor langt unna her. Jeg bor på landet. Jeg tok ikke på meg jakke. Jeg har bare væske. Det er iskaldt her ute. Og det er midt på natten. Jeg gleder meg til å legge meg. God morgen! Jeg kjørte Theodor til noe jobbgreier som han skulle på. Så nå skal jeg bare fortsette å kjøre meg hjem. Det er ekstremt mye snø ute. Så det går nesten ikke an å kjøre fordi vi bare sklir. Men jeg er i alle fall på vei hjem. Og det er søndag. Og jeg tenkte å filme litt. I tilfelle jeg krasjer. Og nå sklir jeg. Forhåpentligvis har de brøytet bedre bortover her. Men så langt har jeg kjørt i 50 km i timen i 70-sone. Hvordan å se at det er masse snø ute? Sikkert ikke. Det går bra. Akkurat nå er klokken 10 på morgenen. Hvorfor er det bare meg på denne veien her? Det bekymrer meg litt. Jeg har hatt lappen i sånn 3-4 måneder. Sol! Dette er de solbrillene jeg har i bilen. Så da får jeg bare leve med det. Å, jeg sklir. Er det bare jeg som sklir? Jeg kunne ønske jeg var hjemme i sengen min nå. Og fra Theodor til meg tar det imellom 1 time og 40 minutter. Jeg har et stykke å kjøre. Jeg kjørte inn i en snøhaug. Hvis du lurer på hva jeg skal til neste år, med tanke på at jeg har friår, svaret til det er at jeg har null peiling. Så det er svaret. Jeg har enda ikke funnet ut av hva jeg vil gjøre med livet mitt. Men jeg jobber med det. Jeg tror jeg må lage en egen video dedikert til kun meg som kjører. For da har jeg noe å gjøre på når jeg kjører. Der er brøytebilen! De holder på å brøyte veien. Det er brøytebilen. Kameraet mitt har lite strøm nå, men jeg er snart hjemme. Det snør ute. Skal jeg gå ut? Her har vi det. Pappa sine sko. Outfit of the day. Oi da. Jeg sa at det snødde ute, og det snør ennå. Det er mye mer snø enn jeg trodde det kom til å bli. Og nå går jeg i shorts. Bra antrekk. Det var kaldt ute. Det er iskaldt ute. Snø! Det var alt jeg hadde for denne videoen. Det var bare en random liten vlogg, fordi jeg hadde lyst til å vlogge. Så ja. Håper du likte denne videoen, så snakkes vi med neste video. Ha det bra! Rainy day.